Masse folk som lasta ned godsen samtidig, tenker jeg, som bare sto i kø. Det er sikkert mange andre 100.000 folk òg som lasta ned, tenker jeg. Skal jeg få høre den introen her en gang til nå? First, they took your family and your riches. Then they took your health and your pride. Join game. Attempting to join game. Så sitter vi her, da. Sitter fortsatt her, vi, og venter. I all verden, da. R og skifta. Skifta R. Nei, fordi at jeg satt karakteren min gjennom emotion. Stop emote. Men karakteren min vil ikke røre på seg. Du ser opp gjennom foten og alt her, tvers gjennom. Vi har trykt stop emote, da. Jeg har gjort det. Du har hoppet, da. Gå, da. Sitter du fast ennå? Jeg gikk ut igjen. Nei, men jeg løsna meg. Jeg måtte teleportere ut ifra plassen du satt fast.
pengene her. Det är ingen tid, så kommer jag inte att fast igen. Not phone, det är den som står här nu. Status checking, alltså den som står no, not phone. Exit, da du spiller helt du, eller? Ja, jeg gikk helt ut, ja. Last den igjen. Du var jo inne i spillet. They took your family and your riches. Nei, du setter noe fast, sånn som jeg er der. Ja. Fortsatt. Vi gjør sånn her. Ja, du sitter fast da. Oi. Sitter du fast nå da? Nei. Innover her, skal du se. Da kan jeg styre. Nei, det er et pass. Jeg møtte på en hest her først, se. Hold pass, ja. Da kan du ikke samme igjen. Det blir noe. Ja, det er stund. Det
krokodiller borti. Mer enn jeg krokodiller, skal jeg si. Kongen etter deg, da. Nei! Men den skal jeg lese. Nei, jeg har ikke noe sånn ability. Ability som jeg kan få deg tilbake igjen, da. Nei, men... Har du lest deg igjen? Ja. Skulle vi ha plass her? Begynner å bli i grønt arealet av kartet det her. Vi er i grønt arealet av kartet allerede. Ja, men jeg tenkte bare hvis vi går videre nedover. Nedover mot... mot høyre, liksom. Mot kysten, så. Det er enda mer grønt, tenker jeg. Sånn at det har vært lyst her nå, så... Her skal jeg bruke... Det heter gulene om lys. Jeg vet at det er en sånn lysgud det går an å be til. Gud, det er krokodille borti her. Ja. Så langt vannet, tror jeg. Det er enda litt lenger bortover her. To krokodiller borte her. Det er for sant. For sant. At det har vært... Ja, se der på andre siden nå, skulle du se. Andre siden av dammen. Jeg må ikke gå dit ned og ta den knekken på. Det er en sånn... Black Cobra. Er det den, altså? Ja, det var det ene. Så du vet du var borti der, og så... Nei. Jeg har holdt meg på en side her. Beveger seg ikke.
Nei, men han kommer sikkert til å røre på seg hvis at det du... Han er i nærheten. Det skjer. Jeg rører det igjen på andre ut på enden. Men her var det det jeg hovedsakelig skulle vise deg. Nå er jeg overfylt allerede. Ja, du kan gå i inventoryen, så kan du kaste ut den steinen du ikke vil ha, vet du. Og det gjorde jeg når jeg vet etter sånn blå stein, så kastet jeg fra meg den andre steinen. Du bygget en hytte bort her da? Ja, men den er nærmere tilbake igjen min, ja. Det er ikke lurt å ha flere hytter. Se det treet oppi der da! Jeg tror på om det går an å bygge hytte oppi et tre. Hva tar den da? Nei, en vei. Det er bare at de har måttet kaste av. Det er det kule trærne du ser. Det er det, ja. Hva sjekker du det? Det er mulig å bygge opp i et træ. Hva du tror vi har fått hvis vi har tatt den jeg er bort på her? Det går an å bygge hus oppi treet. Du sa noe, Thor. Han er slangen på andre siden. Hva du har fått der, tror du? Du kan jo gjøre et forsøk. Jeg kan jo bare teleportere deg hit igjen hvis du dør, da. Bare for å gjøre et forsøk så du vet. Jeg vet hvor vanskelig den er. Du lukker jo bare opp en del av dine, ja. Og han beveger seg. 2. Skal jeg drepe den hvis han kommer, eller? Må nesten drepe den for en liter. Ja. Au. Ja, du drept noen i hvert fall da. Respawning inn 5 sekunder. Ja, si fra når du respawner han. Ja. Det var kul. Her får du sikkert veldig bra sånn skinn. Du tar også og kapper opp den der nå. Den er jo overfylt allerede, vet du det som er. Skal vi se. Jeg har en sånn her på lur. Ja. Skal vi se. Det her. Jeg har en sånn igjen.
Så sett den her. Sånn. Helvete. Du kan legge det oppi der, så kommer du og henter det senere. Jeg har lyst til å opp og sjekke det treet. Det er oppi her. Det er noe som jeg ikke har fått med opp her, altså. Fått med opp? Jeg har fått og tatt opp. E. Trykker du F da? Får se nå. Inventory. Ja, og den halen av der, skjønner du det. Det er blå, lenger nedover sikkert. Jeg lå bare ikke ut på linja. Nei, sånn det. Jeg går opp på fjellet her. Før du sånn da? Ja, jeg tenkte jeg skulle knerte andre ned her først. Ja. Se hva jeg får ut av det. Er det flere? Ja, sånn. Der. Oi! Demonblod og sterpen Ventol Gled. Tann. Gifttann til slangen. Det er såpass. Da får du med kassen her hjem igjen, eller? Nei. Jeg får nok gå dit og hente, men... Det er alltid så lenge ting der da, som ikke er så viktig akkurat nå. Jeg henter igjen etterpå. Faen, opp her var det vanskelig å komme seg opp her, jeg. Hvor vanskelig å komme seg opp her, da? 502 sånne røde steiner, da. De blå steiner. De blå steinerne må du ta med, da. De er jo sjelden. Det er han her? Ja, det er de blå steinerne der, da. Ja, Ironstone. Ja. Det kan jo lage stål ut, da. Ja. Da ble det plutselig 99 tungt. Men da har blasting, det er for at du har 431 sånne greier. Trefjørne. Ja. Da har du sikkert mange da. Sånn trykk på noe, splitt i to da. Så ja. Legger du fra deg litt da, så. Det var ikke så lett å komme seg opp her da. Og så glatt steng. Det føler jeg ikke i. Og noe dritt. Der bort på du står. Jeg skulle ha vært bort på andre enden her. Andre enden? Ja. Det er en sånn portalstein der. Som jeg skal bort på å få noe historie til. Historie? Ja, det er en sånn stein, vet du, som vi sto ved der vi våkna til først, aller første gang igjen. Åja, sånn stein er sånn tusen. Jeg har møtt på en 3-4 sånne der jeg har stått på, så jeg har fått en ny fortelling. Oh shit! Her er det en krokofant. Ja, nå er det.
på å klatre opp her, så jeg får ut til å redde. Det er som flere hundre tusen år, tenker jeg. Det var akkurat jeg gledde å klatre opp til den første svære greina. Fy faen. Jeg gikk akkurat tom for stamina når jeg kom til første greina. Du bør opp noen plass du også? Ja. Fy faen, her var en svær klær. Jeg kommer opp dit da, tror jeg. Nei! Det var akkurat ikke det. Helvete, datt jeg faen meg ned. Det faen, altså. Ah, jeg datt ut så langt ned. Prøv å klatre opp den jeg klatre opp, du, eller? Det vet ikke jeg. Nei, det er for det grønt fjellet der hvor jeg ser det. Det er høyt. Oi, du får noen demning, eller? Der, ja. Pentens crossing. Det ser ut som det har vært en vei før. Greia kom opp dit. Nei, jeg er på å klatre opp i et tre. Ja, jeg også. Men det er ikke det. Det er treet også. Det er treet som har formet seg. Ja, det er. Ja. Formet seg etter fjellet, eller? Krøllet seg, i hvert fall.
Det er laget i bru. Eller det treet er laget så mye bru over. Formet som... Den, her må du komme og så se, altså. Ja, nå må jeg gjøre etterpå. Prater jeg ikke opp etter jeg her for ingenting. Jeg har kommet i... Det er deler av denne byen, det er langt unna her, faktisk. Er det det? Se på kartet, skal vi se. Det er borti der, ja. Men hvis det ikke er hyena der, så er det svarte pantera, faktisk. Ja, det er det. En panterfamilie. Åh. Jeg har discovered det her, ja. Hva så? Oh shit! Her er noen som har laget seg boplass nede, ser jeg. Hva? Det ligner faktisk sånn typisk det sunkne tempel. Jaha. De som bor her, de ser ut som de er vennlige, faktisk. Såpass.
hvis du går til den, så... Kan det være at jeg dette, altså? Åja, det er... Jeg har en svart panter mot meg nå. Hoppa, det er fucking tøv å komme her inn. Kanskje jeg kan gå når jeg er... Men jeg tok en. Hva gjør du det? Faktisk. Fellini-pelt. Nå tar jeg et sånt respawn-point her, tror jeg. Der går det nok om deg, vet du. Gjør det. Ja, litt kom. Sånn, hvis du... Volpe til H1. Så kommer du til hytte 1. Alls ikke. Det var det. Mm. Da var den farlig, altså. Mm, det var ett menneske som stod som makt, og hun tror jeg faktisk var sterkere enn meg. Bare å sette på flanker oppi hytta her, eller nei? Oppi trær. Får jeg til å springe helt dit da, uten å bli tatt? Åh, jeg er jævla til god, ass. Nå ser jeg ørken med skorpioner her. Eller savannen. Egentlig. Fordi at det er ikke helt fritt for skog og busker. Ja, kalles det for en savanne. Ja.
Det som er at hvis at jeg skal gjøre det som jeg teoretisk sett skulle mest ha gjort nå, jeg måtte ha begynt å plukke stein og pinner for å lage en steinøks igjen. Åh. Altså, jeg er jo helt hjelpesløs her som jeg er nå, vet du. Ja, du kan jo vorpe deg til dit jeg er, da. Så var det ikke lenger på bortesiden der jeg var. Ja, du er nå der snart, du... der... jeg var. Der du død? Ja. Så det var i nærheten av meg, du død altså. Herregud. Men det er føgler og krokodiller og alt her nå. Kommer til bakerst, denne en av slangene i hvert fall. Og der tar vi igjen. Ja, hvor er du? Så er det bra. Jeg får noe sprenger. Du døde enda også? Før jeg laget hytte oppi der. Det er treet du skal borti der. Ja. Det blir så vi må over her i hvert fall. Det er en fin rumpe. Nice rumpe, altså. Innover her. Løper du langs kysten her, eller? Ja, langs bekken, ja. Faen, det er sånn krokodilla som fikk snerten i meg nå. Discoveret enda et område. Hvorfor står vi her? Har jeg svømmet bortover deg? På andre siden. Hæ? Ikke på den siden, nei. Andre siden. Du ser det to øyene der. Halvøyen. Gjennom den sånn bekkefare nesten, imellom der. Er det sånn? Nei. Du må opp til, i hvert fall... Du må innenfor ruta på... L6. Herregud, hva som dyr er det her? Au! Åh, det er helt å bite meg, det er en dyr her.
Du är nog i... Du är nog där, du. Har du gått för långt där? Nu var det en vej. Åtur det här då. Åtur den kommer och kacka till mig. Ja, han är med Stigse. Ja, det ser ut som en tynna eller? Det kommer du, ja. What? Oi. Jeg slo så gærlig at jeg tatt ned. Jeg har holdt på å ramle ned, ja. Du kan klatre opp langs treet der. En sånn virvelkant rundt. Mm. Det er som en sånn sti. Så er det en sånn virveltrapp. Det var en borti her da. Ja, dit vi skal nå, kanskje. Nei, ikke her, men... Så skal vi opp her. Han tok deg ned. Nei. Nå skal vi ned her. Det er svarte pantera da. Du hører her som står nede på her. Herregud, gikk du inn her uten å se deg for, skulle jeg hørt meg si. Jo da. Men jeg fikk ikke å ta fighteren der. Ja. Ja. Her er det en kiste. I eske da. Har du plukket opp alt her nå?
Ja. Man må være forsiktig her, for her sikkert masse folk. Ja, men det er det, altså. Har du med våpenet ditt og sånn, da? Vi ser sånn, da. Jeg er på to. Har du med deg tub og sånn, da, tenker jeg. Jeg har med meg tau, ja. Den greia du slår dem i søvn også? Ja. Ja. Har du med fiber da? Ja, det finner du på veien. Fiber finner du sikkert inni en planten her til og med. Det er en fighter det, jo. Tror du man starte og stoppe den der livestreameren igjen der, for den har stoppet helt opp. Ja. Han som sett bort i teltet der, han er en fighter. Fighter level 3. Det var ikke å gjøre her. Hun er død, ja. Ok. Henger du skjøtt? Watch your flanks! Oh shit! Pokey pokey bang! Ja. Det er døva nå, da. Har du gatt noe liv igjen, vent? Hva ble jeg respondet her? Helvete. Hva jeg gjorde nå? Nei. Fyrt person. Oppe. Her ligger det skjøtt. Ja, nå er det kjøtt som er kastet ut fordi at det er overflødig. Det er for mye til å bære med på. Du må kjøpe litt mer attributter. Har du fått noen attributter da? Nei. Jeg har en comblens, jeg vet, da har vi en comblens. Jeg har 31 poeng på en comblens. Ta meg, da! Ok.
Og døve ta blødninger. Ja, men du har masse liv igjen. Har du ikke det? Jeg ser nå at du har i hvert fall 57% liv igjen. Og her kan jeg stenke kjøttet. Her går ikke når jeg bruker det. Det er ikke noen annen greier. Det er noe faen med å begynne opp vei. Her er noen kister. To kister. Her da, er det ingen her? Den går da og klatrer opp selv da. Faen da. Det var dumt altså. Ja da. Nei, jeg så det var et kart her. Men da fikk jeg ikke å gå inn på det og så se på det. Info, står det. Hva er det for noe? Står info. Jeg har nå lagt det i... i baggen min, dere. Klatra opp her, jeg. Hva er det greia? Akkurat i den der høyden. Banken som går oppover, ikke andre veier som en trappetvin. Ja, jeg har skjønt det. Ja. Of course. Jeg har for lite stamina, ikke? Ja, du må sette mer poeng på konstitut og Giri. Jo. Den gikk fakken min nå. Så kom den opp i hvert fall. Her er det svarte pantera, altså. Det må gå litt mer nedover. Ja, rett frem her nå. Her er det en svart panter til venstre for deg. Jeg kan slå deg av.
öksa. Kjører du på? Ja. Det er en sånn... sikkert en sånn overgang eller noe sånt her midt på, ut på her. Det er noe på plassen. Det er det, ja. Her er det. Hvor er du? Jeg vet ikke. Jeg kan få deg hit da, men ikke beveg deg da. Få still. Gå på bakken her. Det er ikke bare å kosse over her. Jeg må reparere. Faen, hva som gjorde det? Vi fikk noe til at den her brukte jeg 6 minutter en gang. Fyser til deg her. Gjør du noe? Ja. Du vil si noe bortover. Hvis jeg ikke kartet kommer litt lenger nedover, så må vi bortover. Nei. Jeg går ikke. Og jeg har 80% stamina nå. Fått en del på krit, da. Altså, da bruker du ikke så mye stamina når du klatrer og springer. Jeg kan komme opp først her, i hvert fall. Jeg kan stige ned til det. Stigen. Det var langt opp. Det regner fælt i joggeren her. Men veien er her. Der er det noen, ja. To stykker, ser jeg. Tre. Mm.
ut som det är. Det är rätt nu, ja. Här var en avsats. Så. Då dräpper det fackeln först. Så den lysa upp. Det är ett säkert ett slott av några saker och ting. En by. En gammal by kan det vara. Bridg. Ja. Uff, det är sådana där idiotstruts där igen. Adventure of the Sun. Jag är borta här. Går det på. Går det på minikart här. Hva for noe fyr er det som er nå? Gorilla. Jeg ble av den da, ja, du har fôret på det, ja. Det är en sån panter. Det är en sån apekatt. Apekatt 4 här. Klättra upp på den. For godt City of Excella.
du tar den stjärnan bort på där alena. Ja. Oh shit. Da har jeg gått opp en level. Hoppa. Hva er det du nå? Oi, et gult forgotten. Nei, der så er det Forgotten City of Excella. I nærheten her. Ja. Skal vi gå og oppdage det, jo? Ja, da må vi gå ned her, da. Hva var det av den, da? Stå ut på her. Så... Ut gjennom der vi kom inn. Nei, det lukta veldig. Jeg hoppa du ned utom kanten bare da. Bortover her er det der. Der er det. Det er bortover her. Opp! Nei! Der. Der skal du prøve, der skal du prøve, skal du prøve. Jeg må ta fart. Sånn. Jeg skal prøve å ta fart. Nei, ja. Kjører du meg? Nei. Du gjør det ikke? Jeg tok bare fart og hoppet ut for. Bare prøv du, da. Si fra når du hoppet. Der. Ja. Jævlig, du hoppet bra. Det var bra hopp. Du fikk det bra, gitt. Sikta du meg inn i den? Nei, jeg sikta ikke på deg ned, men... Oi, her er kiste. Oi. Satt du ut? Nei da. Det er bare at jeg... Det her. Hæ, flint, det blir med katten i her. Her er Lost City of Gold. Jeg har en god plass i bangen min, jeg. Jeg har ikke plukket opp så mye skilt. Gå videre. Anne. King Kong, det her. Ja.
Der forsvant jeg i nakenheten min igjen. Ja, vet du. Fy faen, det var... Han var svær, og derfor da, at jeg hørte den lyden da. Jeg så ikke at han kom. Han var for svart. Han er såpass, ja. Her er det giftig gassen i. Giftig gas. Men så skjer det. Jeg så med en gang jeg gikk ned i. Hvis at jeg tar helt feil nå, så... får ikke... hvertfall ikke jeg til å portere meg til hjembyen min herifra. Oh shit. Faen, det her er jo bare... bare en kill. Bare. Bare kikk av meg. Stemmer hit, så merker du at det er gass her. Åja. Du kjente det, skulle jeg til å si. Ja, alle har merket det, ja. Du har ikke noen portene ut her, eller ikke han? Det er bare giftig i midten her, men når du krysser, har krysset gårdsplassen, så forsvinner kassen. Ja. Bare spring over. Nå blir det med, ja. Natt det ut. Faen da. Nei. Ikke helvete, eller? Så prøv det. Nei. Få tak, skjønner jeg. Når jeg får tak, så får du opp der. Fortsetter ned, bare så skjer vi ned til vågen igjen. Nei, nei, han må fra møkse. Opp her skal vi. Her. Her opp. Så det? Ja. Det ser veldig farlig ut da. Ja, men det er i forhold til det gule punktet. Ja, altså. Altså, masse dritt. Må passe på, vet du, for når jeg svinger i øka, så... Ja, det var litt showdown, kanskje, eller? Her er et nytt skrin. Okay.
Nå er jeg overvektig, ja. Skal jeg ta kaffe nå, så kan jeg plukke opp og ta det med. Du kan jo få med den. Da har du sikkert lett, da. Spørs, ja. Jeg hopper ikke ned her, nei. Ja, det er ikke så høyt der, så. Nå går jeg heller trappa. De kan være farlige. Det som jeg er på jakt etter nå, er noe som jeg plukker. Det er skinnet, faktisk. Dette minner meg litt om han... Oi, sånn. Hva er det da? Jeg er på toppen, og har fått besøk. Kom her da, hvis du... Får jo på deg. Til helvete, det har kommet i. Den trenger bare stein til å fikse seg, eller ikke? Ja, du trenger bare reparere, da. Den hakka som jeg har i hånda, den... Hvorfor har den hoppet ut av rute 1? Ja, da går det ikke an å reparere. Og lage flere. Det er stålaket da, vet du. Det kan godt være at du må reparere før han går i stykker, tenker jeg. Det er helt bra. Hva den heter for noe? Ja. Det ligger jo ikke i inventariet til meg lenger, vet du. Bilpikk, tenker jeg. Ja. Hva gjør du da? Nei, jeg er noe der... Der jeg var og sloss med gorillaen. Der, ja. Videre nedover forbi det store bygget der. Hvor var det her? Da gikk du til venstre, du går til venstre, gjør du nye? Ja. Jeg tenkte jeg skulle gå ned trappa her, ikke? Ja. I stedet for rundt. Jeg så det var... Skulle det bli med inn der her? Nå, det skal du ikke være sikker på. Hoppa ned vårt, ja.
Det gjorde du, vet du. Nei. Ho-ho-ho. Det er et instans, det her. Det er det faktisk. Han dungeon som i vovet. Jaha. Ettersom det kommer en sånn loading screen. Hvem var det en sjef bort på? Det er en vegg der, kanskje? Da var porten bak oss lukka. Han har stå sikkert. Ikke slå deg. Herregud, han har 81% bil. Fy faen. Det her er sånn instans, det er 5-6 personer på inni. Helt i den faen, faen, vet du. Han lager stål, han er. Mye liv nå. Nei, jeg klarer ikke å se det, jeg er litt. Jeg har brukt opp stammen. Jo, der. 23% igjen. Godt dæven. Vi biter han. Ja, vet du, nå kommer han nesten inn igjen. Faen, det er det da? Kommer han der nå? Så vidt jeg at jeg er død.
37% igjen. 37% igjen. Det er fullt på deg hele tiden, altså. Nei, ja. Det er en trenger på å gjøre det. 37% igjen på hunden. Gikk du ut, du? Nei, står oppe her. Bøk i en tyngd direkt. Du lører noen new feet. Du kan trykke på den her. Lærer du noe nytt. Royal Armor, du lærer å lage Royal Armor. Så det. You have learned a new fits. Ja. Det vil si at du oppdaget at du kan lage noe nytt nå, tenker jeg. Lemur Warrior Armor. Lemur Pike. Lemur Weapons. Hva se. Det har vi ikke greid uten da. Key to Resumus Questers. Hvor er nøkkelen der på scenen da, tror du? Det er sånn her, lapper, forhjør. Det er mulig at forhjør ut. Det var bare så pent, nei. Ja, har du lært å lage det da? Nå har du plukket en nøkkel, du. Bjørn, har du nøkkel da? Ja, på likhet av dronninga. Jeg plukket den opp her da. Ja.
Ja. Da får jeg ikke til å plukke opp noen ting. Nei. Samme ven da. Herregud da. Lens of the Witch Queen. Level 41. Gå ned på Kaina her. Den fine sjøen nede på der. Det er kaien nede på der. Vi kommer inn etter. En ny oppdagelse igjen. Vi må opp til flammen der, tror jeg. Hold on.
så fikk jeg besøk her også, skjønt. Men det er sikkert brent til evig tid, da, vet jeg. Ikke ta noe kart opp i den. Minikart opp i høyre hjørne, nei, jo høyre hjørne, så er jo punktet noe, et annet. Punkt. Jeg er ute i vatten her, faktisk. Tango, en sprit. Jeg vet ikke hva det er, for da kan det være et landemerke, tror jeg. Da skal vi prøve til vattnet, da. Det ser så kaldt ut. Åh, er det noe gøy å se her, da? Men du kan ta med deg hjem. Glowing Goop. Det vet jeg trengs til noe oppskrift. Hva for noe? Glowing Goop. Hvor er det igjen da? Å ha luft. Det er rett ved siden av skipet her. Må du ikke ha noe luft. Ser du det? Tennlysene nede i vannet her. Ta med noen av det her igjen. Legg du en oppskrift, så heter det. Dette på YouTube. Vi svøm til land igjen. Plukket med deg noe, da. Ja. Jeg vet nå hvor vi skal fære hente nå, hvis det er. Jeg har svømt på land på andre siden her. Her borte er trehytta mi. Har vi vært oppe på toppen der? Oppe på toppen her også. Der det er flammer eller noe sånt oppe her. Skulle det der? Ja. Og der var to koe. Samme er inngangen til hodet. Nei, hva er det? Jo. Ok. Denne statua var gul og formet i denne... ...byen der.
bort med den. Lur på vad som är i... O... O7? Eller N... U... N7 eller O7? Det är ganska långt upp dit, ser jag. Fy fan. Ja, kryss vattnet där, ja, men det... Ja, det är en byggning där också, ja. Ja, det är det. Jag tänkte jag skulle föreslå färdigt. Ja. Jag får lov på det här i alla fall. Dumme sentur. Ja, kanske tryggare det. Närmast land här då. Här ska vi. Det er bare rett over her da. Over og under bua bort her. Begynner å bli trøtt? Nei, jeg har lyst til å fortsette å bygge litt. Bak litt flotte etter hvert. Det er grønt her, ikke? Ja, hva da? Jeg begynner faen meg på natta igjen, da har jeg fått 45 minutter. Trykker på nummerlokk her, tror jeg. Trykker på nummerlokk, så svømmer du automatisk. Svømmer du hva? Nei, men... Hæ? Nei. Nei, jeg svømmer rett frem der, da. Her var det en struts. Det er sånn når du begynner å få dårlig miljø, da. Valgte å svømme av, fant jeg ut. Hva trygg er det? Fikk en krokodil i fotene på meg. Ja, da var det trygg er det. Øynene der som står helt alene ute i vannet her. Så kul ut. Det er noen beboende her i hvert fall. Nå ser jeg så vidt hvor du svømmer den faktisk. Åh, jeg svømmer mot den ene øya der som står der alene. Ja, jeg ser vannspruten står rett her. Her gikk det på land. Der er flere da. Jeg vet ikke om jeg er på fastlandet enn jeg ser det. Nei. Vi lager et vår point bort på her, jeg tror jeg.
ser du. Bare lage et warp point. Ja. 19 uspente feat point og 18 uspente attribut point har jeg nå. Da skal jeg sjekke feat. Den på land der. Her. Sjekke feat her. Det gikk jo opp en del i level, vet du, på når vi tok den instansen der. Så vi egentlig ikke skulle ha. Egentlig ikke skulle. Ja. Hvorfor sier du det? Vi har jo ikke greid og tatt det der, har vi ikke vært admin der. Hva du har ville satt ting på her nå? Du måtte ville satt på litt gritt, det. Lynet der, litt gritt. Ok. For at mer gritt du har, til mindre stamina bruker du. Jeg har satt på mer på encumbrance, for du er flink til å plukke med deg mye rart. Du er også ute og skal fight igjen den, da. Så det der er strengt, og... Nei, filsen tar jeg når jeg kommer tilbake. Nå har ikke jeg brukt alt det nå. Nei, jeg skikket attributter her, gjør jeg. Ja, nå har jeg tatt de attributtene som jeg har her nå. Skal vi se. Jeg tror det er en landsby jeg, som er oppe i fjellene. Emne? Nei, det tror jeg ikke. Vi pakker den inn i stykket. Ja. Det gjorde den til deg, hørte jeg. Det er som en sånn båthavn. Beauty Bay. Ja. Det er sånn grafikk som er her i Bo, da. Her er det første fiende, kanskje. Ja. Som har gått ut stykket, eller helt på å bygges av noen. Ja. Nå er jeg til venstre her nå. Ja. Det er noe, ja.
Buchaner Bay. Buchaner Bay heter det. Skikkelig. Flosma. Vi har agenda level igjen. 43. Scout a black hand camp. Ja. Det ser ut som enda mer bortover. Ja, det er noe vist at vi kan gå opp på båten der da, som de holder på å bygge. Opp på toppen der. Her er det bru og mye rart. Ja, man går opp bort igjen. Jeg må ha mer brus. Jeg må ha litt vatt igjen. Ja, jeg tørr i kjeften, kjenner jeg. Faen, altså. Du går så langt ut. Kan du skaffe et nytt sverd til meg? Hva heter det? Excapitational Yamaitakai Katane. Ja, jeg vet. Det forstår jeg, og garantert. Hvordan skrives? E-X. E-X. C for Cecilie. Exceptional, hva da? Yamatai. Katana. Hva det var for noe? Det er et samurai-sverd. Akoroninan... Efter han prøvd svårt. Ja. Sendte jeg melding nå? Hæ? Sendte jeg message-melding? Vent. Er det noe tatt frem nå?
Her er jo drakten også, da. Her er. Ja. Ja, og så er det... Finner jeg faktisk ikke. Får ikke til å ta fram igjen. To hennes sword, ja. Får ikke til å ta fram igjen. Fuck. Fordi at jeg har kjøpt en øya ekstra pakke, det er enn det du har antallet. Ja, jeg får ikke til å ta fram armor-settet heller, det. Jeg skulle ta fram hele settet. Men det gikk ikke, nei. Får ikke du ta fram noen av den eksporten av Yamatai? Da må du lage det selv, eller vente jeg har kjøpt pakken. Jeg tok fram noe annet her du kan bruke forløpet da. Mhm. En, og det en. Det er sånn. Bruk noen av de, da. Spørs på om de er litt i tyngst laget til meg, men... Ja. Vi ser da. Takk til å være admin iblant, og... Jeg tenker så i hvert fall ikke å komme oss så langt som det her. Der står det nå. En fighter det jo. Du viser den rumpa mi, jeg. Jeg lite andre enn Liberty. Gimana is Liberty, ja. Neida. Jeg skal få opp til båten her, men det gikk ikke. Oh shit, her var det to stykker, gett. Det er sånne som du kunne ha temt, egentlig. Gi deg liv her. Der! Litt slave der fra før, da. Her er blind vei. Så du den øksa som jeg hadde kjøpt? Den gjør jeg her.
Den er litt for tung til meg, sånn. Nå kommer det en til. Det er så forferdelig mye liv igjen, men... Der oppe bak oss. Bra så bo her, da. Passer mye folk oppover der, vet du. Ja, det stikker også, kjærlig. Ja. Det går sånn å lage den på nytt, nei. Nå blacksmitte den på nytt, faktisk. Carpenter? Nå ser jeg om han kommer etter. Bytte av fast. Faen da. Hold den ned, tenker jeg. Jeg skal ta den her. Seks. Du dreier, står det. Jeg har ikke prøvd å plukke opp hvilken tar jeg. Holder du den en sånn som du gjorde i sted? Gjort det nå? Ja. Der, jeg skal ikke... Også slash volper du igjen. Slash? Åja, sånn ja. Hør du hva han kommer etter?
Nej, du må passe på å ikke... Passe på å ha tøbbe på han og ikke miste han. Ja? Doesn't not exist. Ja, har du skrevet feil? Valp med... Sånn, ja, oppro. T-hold. Du skrev bare T-hold, du. Kommando not found. Kom an. Dæven. Hæ? Jeg har nå en tråd her, men om man måtte... Hun er med da, det ser ikke sånn ut. Ikke løsne den, bare fortsatt å drege inn. Jo, jo, han kommer selv. Kommer. Bare stå der og dreg den inn i... Han gjorde det, han Morten. Men gå inn i verkstedet ditt nå, den... Verkstedet. Bare ikke løsne tråden. Og så... Var det... Åpne. Ikke løsne tråden, i hvert fall bare gå til den der wheel of lesser, wheel of pain, nei. Drive. Du går nå mye lengre enn det du skal nå. Ja, men jeg har... Først og trall, ja. Jeg får more option. Jeg tar den inn i her. Men ja. Søker du på play oppe her? Ja. Der. Søker på play oppe her. Ja. Du vet å dreie den inne der, så du skal ikke dreie den. Nei, men jeg har satt den på play. Går den rundt her nå, eller? Ja, den gjør det. Ja, ser du den nederst til høyre her, så ser du at hvite streken begynner å... Begynner å gå oppover. Han er der nå, altså. Ja. Da tar jeg tilbake igjen inn. Gå fort tilbake igjen. Nå har du fått deg en carpenter. Nå vet du jo hvor du skal sette igjen den etterpå. Det er jo på den carpet hele greia. Han oppå der er en hunter. Garantert. Der ramlet jeg ned. Jeg har fått vært det ned også. Fikk du ikke da klatre? Fikk du da klatre på det da?
Anter. Klart det är den sista här. Gikk du opp eller ned du nå? Gikk videre oppover. Åpnet du esken da? Ja. Captain's quarter. Kommer det flere bak oss? Da er det en tredje nå. Det døde meg selvfølgelig. Der er livet igjen. Er det livet igjen, eller? Yes. Ja, du er full av blod. Hvor er han, da? Kroppen din er full av blod, vet du. Hvor ligger han? Ikke her. Du ser da, det er han satt sikkert på stolen her. Jeg begynner å bli lete med vatten til meg, ser jeg. Fant en stol her, jeg. Se her. Oi. Den må vi ta med. Oppe i krukkene eller sånt her da, nei. Altså planter og sånt, det blir her. Planter og spices og sånt. Du
uppe och kör på hytteplattformen. Bygga upp i trä istället. Mm, ja. Slash vår på en. Slash vår på en. Varp H1. Oh shit. Det er bare å bygge høyden her da. Ja. Det er akkurat oppe i det her. Nå var det takkig. Jeg skulle ikke si at jeg tror jeg vil hjemme. Det er for mye av det. Fante, dårlig vær i siste av det. Sånn. Nå trykker jeg på knappen, det. Trykker jeg ut tre hål? Ja. Ok. Jeg er tilbake til slottet her. Men jeg har nok en hytte igjen her, som jeg kan fortsette på siden. Du har ikke sett det. Vet du hvordan slottet mitt var, du? Nei, jeg har ikke gjort det enda, men jeg må legge frem alt det her som jeg har plukket opp nå. Jeg har slippet å gå så mye mer tapt nå. Jeg begynte å lure om slottet mitt var ødelagt, men det måtte bare loades. Parfyme. Kart, skriv, Mask of the Witch's Queen. Hæ? Den plukket du frem som maske til meg og ga meg uten at jeg har gjort deg fortjent. Ja, det er masse i de kassene der du ikke har gjort fortjent det da. Det er kjekt å ha da. Dæmonblod. Har du noe å holde på med? Brimstone. Glowing Gulp, ja. Black of Room. Det eneste som jeg mangler nå, som jeg sannsynligvis ikke har, det
Hej. Ja. Dæven. Han tok lang tid. Ja. Bare det hvem... hvilken person av det er, tror jeg. Skal jeg oppe til den da? Ja. Er du kommet hjem? Ja. Igjen da? Jeg er oppe på en... Hvis du husker den der gårdsplassen som... Som du mener, vent, jeg skulle bygge om til en sånn gårdsplass. Ja. Jeg er på andre enden av den. Der er det, ja. Riv litt, kjære. Ja, jeg vil gjøre om. Gjøre om noe her. Hva du synes om hvordan det har vært, da? Jo. Ser det bra ut, dere der. Alle sånne... Alle plassene skal... En etasje til. Skal ha VITS-au nå. Hva skal de ha? Hvis du finner en etasje som ikke har veil, så får du si ifra. Det er skjønt. Sånn.
Skal jeg ha satt nok stjernelys til alle etasjene nå? Stjernelys, hva er det du kalte? Akkurat. Var det bare å sette sånn en etasje til sånn slaveproduksjon og blacksmithing og våpenproduksjon? Du klatret ned på der du nå. Her skulle jeg ha en sånn balkong. Hæ? Hvordan da? Fra vinduene der jeg er nå. Jeg er bortpå der, jeg tenkte det er bare sånn boligfeltet her. Bygget inn heisene. Express-heisen har jeg bygget inn. Hvor er det nå? Har du sett i taket da, på det øverste etasjen her? I taket så kan du se opp til tårnet. Her gikk noen etasjer ned nå. Ok. Det vil si jeg er i fjerde etasjen, faktisk. Da går jeg opp igjen. I femte. Femte er det her, da. Her. Femte her, ikke det? Ja, en halv etasje. Det er sjette, ja. Det er 20. Nei. Ser du opp i taket her nå? Du ser opp til tårnet. Ser du det? Ja. Glassmann. Er du opp eller inn? Jeg springer opp, ja. Her ser du nå, hvis du tar Express-heisen her nå, ser du at den er lukka. Her har jeg begynt å ha satt opp gjerdet. Går den langt ned her igjen da? Det er den som går til første. Så du kjørte forbi et vindu. Ja. Det er vi første. Her sånn skulle jeg lagt gulv nå, vet du. Fint gulv. Nei, jeg vet ikke, jeg har ikke bestemt meg hvilket gulv første etasjen skal ha. Annet enn lobbyen, liksom. Nei. Hvordan går det synes du skulle ha vært her da? Nei, jeg vet ikke, Sørne. Jeg tenkte at jeg skulle ta andre eller tredje. Andre eller tredje som sånn... sånn slave. Eller sånn... sånn produksjonsetasje, tenkte jeg. Mhm. Det tror du?
Ja. Hvis du har en shot her hvor du ville hatt produksjonsgreier henne, da. Her ser du, her kommer jo inn da, så her bør det være litt fint da. Ettersom det er glass og sånt, her ser du. Men det jeg ville gjort da, ville ha adskilt høyre og venstre side. Ja, med en vegg, ja. Jo. Ja. Da har du hatt noe av produksjonene der. Ja, for jeg har ikke laget rom enda, vet du, liksom her i etasjen her. Nei. Det bør sette opp veggene nå. På rom. Det er noe du kan hjelpe meg med, hvis du vil. Vær ikke for stort romene kan være. Det er jo bare å sette inn og lage rom nå, og det definerer vi jo av vegger bare. Og veggene kan byttes ut til penere vegger etterpå. Jeg har ville laget en vegg bortover her, jeg. Bortover her, sånn? Hele veien, eller? Ja. Fra enden av stolpen her og bortover. Her jeg står, eller? Ja. Midt i her. Bortover her jeg springer nå, ja. Ja. Da, du kan si at... Da er veggen som midt i pålen, da. Ja. Ja, det går, ja. Da blir det god plass. God plass der det ikke er vegg. Men på hele siden av pålen, eller på den siden av pålen, det går noe bygget på det nå, da blir det hele bredden her som vegg. Jeg får ikke ha på den som en sånn midt i veggen da. Ja, ja, da bruker vi hele den firkanten der som vegg. Da, det blir sånn som jeg gjør sånn. Sånn her, for eksempel. Jeg har satt opp en vegg her. Og vegg her. Du ser da hvor bred veggen blir da. Og blir en sånn bred? Ja, det vil bli da, vet du, hvis vi bygger inn hålen, ja. Nei. Sånn. Du trenger ikke bygge inn på hålen. Ok. Du får ikke til å sette veggen midt på her, da. Nei. Ah, nei, ok. Det er ikke det, sånn. Det er sånn jeg vet, i hvert fall. Ja, da har jeg ville... Da har jeg ville holde opp den veggen på den siden her, da. Ja, veggen blir større, da. Så har jeg ville tatt bort den. Du trenger ikke noe mer enn den ene smale veggen, vet du. Du trenger ikke å ta sånn dobbeltvegger, sånn som... Nei. Sånn, ja. Og så må du ha... Hvorfor sånn, da? Dette er bare en lett vegg, og jeg kan bytte ut den til en mye finere vegg. Her. Bortover her, så må du ha en døråpning. Ja, den er da. Det er også bytt ut etter hvert. Fortsett, eller? Ja, hele veien. Fordi at du kan tenke noe som så at på den siden du er nå av veggen. Det blir arbeidsplass til fangene. Ja, sånn, ja.
Ja, det er best å ha de første, egentlig. Ja. Det er lettest å kaste dem ut for dem ikke har gjort noe, de har gjort noe gærlig. Hold. Har veggen helt opp til taket da, vet du. Så gjør du like en sport på andre siden her. Hva er feil der? Rett opp den. Så, stå. Her bortpå. Hva tar du det her? Jeg gikk ut i hovedhallen. Nei, men det er vel ikke han som fanger borti der. Ikke? Nei. Det må bare ha fanget én plass før det blir tenkt her. Ok. Vi får plass til ganske mye inni her, da. Ja, ja. Skal vi se da. Nei, men du får plass til mye rart inni her. Nei. Tenk kanskje at... Når du skulle hatt noen celler borti her, da. Her, kanskje? Nei, jeg har så for meg at jeg hele det rommet her nå, og frem... Frem hit, sånn, hvis du har tatt opp en vegg her også. Ja. Så har du hatt det som er i midten da, som er et sånn velkomst opplegg, da, ikke sant? Ja. Dette er bare en vegg bortover her da. Ja. But, jeg har egentlig lyst til å skjønne å ta en vegg som går bort her sånn. Og her sånn. Ok. Ja. Og så med eventuelt en døre her. På grunn av at jeg har fått skilt ut det glasset oppå der, sånn at jeg kan se ned på hvem som kommer på besøk og sånn. Ja, ja. Nei. Jeg tenkte, veggen i hvert fall bortover her. Ja, ja. Gjør det i stand, kanskje. Som går bort hit. Så kan vi dele opp i rom igjen her, som jeg ikke har peiling på hvordan rom skal bli. Nå er det jo oppgang her til andre etasjen i begge innene, ikke jeg? Ja. Bare pass på det når vi lager rom nå, så er det sånn at vi går an å lage en gang som det går an å gå bortover. At vi vet at det går an å komme til forskjellige plasser uten å krysse, kanskje, torturkamera og matkamera og sånne ting. Jeg kan sette opp den veggen borti her først. Nå
er klokka fire den. Jeg kjenner at øynene de syker sammen. Ja, det hjelper meg litt med veggene og sånn rommene senere da. Ja, du har ikke noe materiale heller her på baggen, så det... Nei, det er fort fiksa. Det er man gjør sånn her og fikser det, så... Du klarer hvis jeg gjør sånn, ja. Hold. Fader, da hadde jo mer støff her enn hva jeg trodde. Kastet frem av noe. Jeg vet litt da. You are over enchantment. Ja, du skal ikke gå så langt, tenker jeg, med... Enda en sekk? Jeg satt ut et par sekk, ja. Den gjerne den er lott. Det er fint. Satt veggen i bakken. Så vi skal få en riktig vei. Veldig lett, for den der det står outer face, det må stå i speilvent. Da står en riktig vei. Sånn. Så. Nå skal vi ta det hele veien bort for å lage bare en døråpning etterpå. Jeg vil ikke få plukket den der enn der. Jo, der kom jeg. Når du plukker den der, så må du bare vente i 10-15 sekunder, for det er så mye klosser i nærheten at det tar tid før den forsvinner. Jeg holder på å stenge inn med den. Ja, jeg skal sette opp en dør her. Begge veien, ser jeg. Ja. Jeg tenkte jeg skulle gå rundt her, men det ble jo ikke. Nei. Bra, altså. Her sånn. Jeg setter bare vegger i nede delen her, så kan du ta overdelen hvis du vil. Jeg må nå få fint tak i hvor du er igjen, i hvert fall. Ja, du ser det på veggen, hvor du mangler vegg, skulle du si. Ja, men jeg går jo tilbake dit jeg kom ifra nå. Ja. Der, vet du.
det som er ute og inne her nå på veggen. Hva er det? Outer face? Det skal imot meg det nå. Jeg skal stå og spille med. Du er riktig. Nei, jeg skal stå og speilvent fra ditt siden. Ja. Det er den ytterkanten, det er den med sånn, sånn bulk på. Det er bakkanten som er helt flat. Nei, jeg tror ikke jeg tok det feil her i gangen da. Nei, bø. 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 Jeg sier bø. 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 Er du ute og spasere? Jeg får ikke gå noe snarere inn i. Ja, nei, du er på tung enda. Ja. Det er så. Det er et rom her, og så har vi. Kunne kanskje hatt en gang. Ja, mitt foran søylen, det er det jeg passer på. Ja. Jeg må gå på skrå for å gå videre. En sånn typisk... hva er det til? Atkins? Ja. Oi. Jeg er 133%, jeg. Han har ikke satt det, så er det nok... ...nok plass her, da. Jeg skal ta og se på... Hvordan viser det forskjellige? Ja. Du, nå sitter jeg her i svime, så er jeg bare nødt til å gå og legge meg. Jeg skulle vise deg et par stykker av noen sånne steiner her, så det har tid. Jeg har masse tid, men det er bare det at jeg ikke er oppegående akkurat nå. Jeg må ned på DAS-senter først, sier jeg. Ja, jeg er straks ferdig her, tror jeg. Sånn. Jeg har ikke noe vent for at du legger det grunnmaterialet som du har begynt på, det som er grått. Jeg har funnet noen forskjellige...
Ta den i sekken her igjen, du, nå. Det er bare... Nei. Det er 70 lag med stena der nå. Hør nå, skal jeg legge det opp på gulvet her? Du vet hva. En... Den... Den var stygg da, så den... Gjerne bare en liten gang igjen. Det er forskjellige utseender der nå. Hvem er det som passer best rett innenfor inngangen, tror du? Den du står på er laget av gull. Var det noe som så fin ut her? Den som jeg står på nå. Der, ja. Det er den her, det tror jeg. Så er det faktisk en lenge overalt. Innpå der vi skal fange han, da. Det er noe som er typisk for fanger og sånn. Er det en? Der? Ok. Ja, da skal jeg legge det der i det andre rommet der, og så skal jeg legge det her i, ved inngangen. Den hvite der, den er veldig hvit, da. Skiferen der? Ja. Den går det ikke an å legge opp av den arenaen her, ser jeg. Den blir ikke noe. Det er noen som ikke funker, ja. Ser jeg. Får ta den under den her. Hvite er for hvit, ser jeg. Hørte du deg ut igjen? Jeg gjorde det nå, ja. Nå skal jeg legge på den. Det er gulvet. Når du logger inn i morgen, så får du sikkert se gulvet hvis du tar den tur hit.